kall har vært å vekke folk og bringe det til å tenke stort. Livskall har vært å vekke folk, bringe det til å tenke stort, og følge sin egen overbevisning til sin ytterste konsekvens. Aller mest utholdelige er de som ikke har noen egen mening. Bare følger flertallet. Nei, alt eller intet. Det er kravet. Thank you.